Ok, da skal vi se på bruttofortjeneste. Først da. Altså, egentlig så, vi går rett inn i sentrale ting her nå. Dette med vesentlighetsberegning og sånn, også er innmari sentralt. Men bruttofortjeneste først. TNSD. Ok, vi har altså et budsjett. Og så kaller vi det Mars programvare. Software på godt norsk. Og maskinvare. Og der var det prosent, altså budsjettert bruttofortjeneste var oppgitt til 15%, var ikke? På maskinvare, og 40% på programvare. Og det er visst noe sånn de opererer med også i praksis. Jeg sjekker opp det. Hva fikk dere, hva beregnet dere? I henhold til foreløpig regnskap. Vi fikk dere på programvaren. 40%, ja, glimrende. Og på en maskinvaren da? 16,1. Ja, det stemmer helt nok til det. 16,1%. Mistenkelig. Det er ganske mye det, faktisk. For hvis du er 1% av 15%, altså hvis det er forholdsmessig da, så utgjør det, som det bare er 1%, så utgjør det ganske mye. Hvis du skal se på kronetall. Så vi noterer at vi faktisk har en liten mistenkelighet der. Bare som vi skal følge opp videre. Kanskje det her er noe... Vi må sjekke om det her kan skyldes for eksempel periodiseringsfeil knyttet til varesalg, knyttet til varekjøp eller knyttet til lager. Vi skal se. Det har faktisk... Det er bevisst det her. Det her er jo et case hvor vi liksom legger opp den del pedagogiske feil, da, for å si det sånn. Men vi har altså en signal der om at det kan være noe som venter oss når vi skal begynne å revidere. Særlig periodisering. Vesentlighet da. Dere skal beregne totalvesentlighet. Vesentlighet. Vel, vi hadde to formler her. Resultat før skatt, 5-10%. Hva var resultatet før skatt? Rundt beløp, 1 million. Vesentlighetsgrensa fastsettes til mellom 50 og 60 000. Nei, 100 000. Liten feil der. Hvor mye var omsetninga? Den andre nøkkeltallet, nemlig omsetning. Ja, jeg setter her ned. 0,5 til 1%. Hvor mye var omsetninga? 13.710. Det gir en plass mellom 68.550 til 137.100. Nå kommer noe viktig, og dette har vært prøvd eksamen en rekke ganger. Det er viktig å få fram. Dere skal lære to formler til også, to nøkkeltall til. Men dem tar vi etter hvert. Og dem må ikke kunne pugge, faktisk. Det er en masse andre også i litteraturen, men den dropper vi. Men det er to til som dere bør lære dere. Fire til sammen, tror vi. Men hvorfor i verden er vi på med intervaller da? Hvor skal vi legge oss da? Ok, det vi kan si i hvert fall er at vesentlighetsgrensen blir en plass mellom 50.000 og 137.100. Det jeg kan trøste dere med er at til eksamen så vil dere kanskje nesten godta at... Ja, ikke nesten alt da, for det ligger en føring her. Men det som, hvis det blir bedt om at dere skal fastslå vesentlighetsgrensen, og det ikke kommer noen tall, da trekkes dere. Altså det er en del som har en sånn tendens til å svare verbalt på et tallspørsmål. Og da kan man ikke få full uttelling. Så poenget her er at du skal komme med tall, men vi er relativt liberale med hensyn til å godta det tallet. Men
Hvor bør vi legge oss da? I sa, når vi så på definisjonen av vesentlighet, så sa jeg til ett ord som er viktig. Den som bestemmer vesentlighetsbeløpet er brukeren av regnskapet. Har vi spesielle bruk, er det noe skjerpet omstendighet knyttet til brukere her? Akkurat i år? Den som vil kjøpe det. Ja, nemlig. Den som vil kjøpe det. Vi har en bruker, en aktiv bruker. Vi vet at dette vil aktivt bli brukt. I motsetning til tidligere år, hvem er det som har brukt regnskapet til en Finn Fjordsen tidligere år? Finn og familien, for de vil jo ha utbytte, sant? Regnskapet avgjør utbytte. Hvem andre som interesserer seg? Ligningskontoret, ja, men de får jo skatt. Ligningspapirene sine får noe. Men det er på mye til dem. Og kanskje banken. Vi har vel litt noe bank, en langsiktig hjelp av 400 000 der. Men du kan si at ellers er ingen som har brytt seg hardt om regnskapet. Selskapet går jo og har gått godt, tydeligvis. Tatt et utbytte. Og da kunne vi lagt oss i øvre intervall. Men i år så er det altså en ny bruker på veien, og det gjør at vi legger oss i nedre intervall. Fordi at det kommer til å bli aktivt brukt av potensielle oppkjøpere. Det vet vi, og da skjerper vi oss. Da må vi skru stikken litt inn, stramme litt, og skjerpe oss litt. Så vi legger oss i nedre del av intervallet. Og så sier vi at vesentlighetsgrensa er fastsatt til 60 000. Det er lavt. Det er nesten nærmest, egentlig så burde vi grosse opp hele caset. For man sier ofte at du kan uansett om det er en kiosk med 50 000 omsetning, så kan du aldri sette vesentlighetsgrense under 50 000. Det er sånn absolutt grense for totalvesentligheten. Nei, skal du ha. Dere skal etterpå få... Dere skal etterpå få løsninger på det her. Jeg kan få noe, forresten. Send bakover den, synes jeg. Ja, sånn cirka. Nå skal vi se hva det er det. Skal vi se. Her ser dere beregningene. Her ser dere også en del andre beregninger som er naturlig å gjøre da, sånn, før du starter revisjonen. Bare for å få en oversikt over hvordan selskapet ligger an. Total rentabilitet, bra, bruttofortjeneste, har vi akkurat kommentert, egenkapital rentabilitet, og så videre. Og så gjør det en konklusjon når det gjelder på en måte foreløpig regnskapsanalyse. Lønnsomheten er meget bra, bruttofortjeneste maskinvare betydelig høyere enn forventet. Kan dette indikere manipulering av regnskapet? Soliditet, litt svak, kan skyldes høyt utbytte tidligere i år. Den er jo bare på en 18%. 18%. Likviditet, også litt lavere. Eller litt lav, men ellers bra. Lav likviditetsreserve, men ellers bra. Og så står det litt her om, skal jeg bare gjøre rede litt for dette med vesentlighet. Vi skal gå grundigere inn på det neste gang. Da skal vi se litt nærmere på dypdykk knyttet til risiko og vesentlighet. Og vi skal se blant annet beleggende vesentlighetsgrenser på unngang av det virkelige tallet regnskapet til Glamox for et par år tilbake. Skal vise hvordan det gjøres. Men når det gjelder vesentlighet, så gjelder følgende. Ja. Når det gjelder arbeidsvesentlighet, så er dette som står her, det er bare tull. Man kan bare stryke over dette. For dette med arbeidsvesentlighet, der er ikke læreboka til gulden, og heller ikke det her oppdatert som vi sa til dere. Det vanlige er å definere arbeidsvesentlighet til mellom 60% og 75% av total vesentlighetsgrensa. Dette skal jeg komme tilbake til neste gang, men dere kan stryke over det som står her.
For det er historie, det gjelder ikke lenger. Men legg merke til det. I forskjellen i store selskap og i små selskap. I større selskaper, for eksempel børsnoterte selskap, er det ofte slik at selskapet har offentliggjort et resultat før revisjonen finner sted. De har lagt frem en pressemelding og greier. Her vil revisor se på summen av de feilene de har funnet i forhold til vesentlighetsgrensa, og ikke foreta noen korreksjoner dersom summen er innenfor grensa. Vi finner feil, men regnskapet er på en måte offentliggjort, gjør ingenting. Det samme gjelder revisor i datterselskap dersom morselskapet allerede har innarbeidet datterselskapets regnskap i konsernregnskapet, så korrigerer han ikke. Og det er slik vesentlighetsgrensa av bruken skal fungere. Altså du setter vesentlighetsgrensa, reviderer, så finner du små feil, korrigerer ikke, for det er innenfor vesentlig feil. Trodde i. Inntil for et par år siden så sto en artikkel i Dagens Næringsliv om at det faktisk ganske mange tilfeller der regnskapet som er lagt fram med pressemelding, senere blir korrigert i løpet av revisjonen. Den artikkelen skal vi se på neste gang, men det er faktisk, altså i de fleste tilfeller så korrigeres det ikke, men det er faktisk en del tilfeller der også børsnoterte selskap korrigerer sitt regnskap på grunn av feil som er funnet i revisjonen. Og da har jo revisjonen sin misjon, men den har også med sin misjon om du ikke finner feil, for du bekrefter jo regnskapet. Men hvis revisor har funnet feil, så bekrefter jo det, eller så har du virkelig revisjonen sin misjon, da, for å si det sånn. Skjønner dere den her? Men jeg ble overrasket når jeg leste den artikkelen, hvor mange tilfeller at det faktisk korrigeres. I mindre selskap, i praksis i mindre selskap, så er det i mindre selskap er dermed i praksis ofte slik at revisor korrigerer for alle feil han finner under revisjonen, selv om den ligger innenfor arbeidsvesentlighetsgrensa og vesentlighetsgrensa. Begrunnelsen for det er at feil må korrigeres likevel, da er det like greit å ta den i år, da, for så må vente med å ta den neste år. Og det er ofte sånn lagt opp til at revisor skal finne feil og skal for eksempel foreta skatteberegning, skal foreta beregning av avskrivning og så videre. I mange tilfeller slik at revisor blir levert, at regnskapet blir levert revisor før årsbørsposteringen for avskrivning av påløpte kostnader, skatt og disponering. I fortsettelsen av det caset her nå, så skal vi ta alle feil. Alle feilene som vi finner, og dem skal vi korrigere opp. Ok, da har vi tatt det overordnet. Vi er ferdig med planleggingen. Vi har laget et strateginotat, overordnet revisjonsstrategi. Hva inneholder den for 18. gang? Jo, den inneholder det vi nettopp har beregnet. Hva står det der? Vesentlighet. Det andre som den skal inneholde er risikovurdering. Det har vi også gjort. Risikovurderingsmistanken vår er jo blitt bekreftet i form av at bruttofortjenesten er litt høyere enn vi forventet. Kan det ligge noe her? Sånn, og vi står i notatet vårt at vi skal se litt spesielt på dette med periodiseringskontroller. Og så er det en ting til som notatet skal inneholde. Angrepsvinkel, og der har vi bestemt oss for 100% test av kontroller. Nei, substanshandlinger. Sant? Vi bestemte oss for å legge oss der. Kun substanshandlinger, for det er såpass lite selskap. Skal vi juve løs da på det? Hva gjør vi da? Vi skal nå begynne en praktisk revisjon. Vi har laget planleggingen, men nå skal vi begynne en praktisk revisjon. Hva gjør du hvis du skal spise en elefant? Du kutter den opp i stykker, så spiser du litt etter litt. Sikkert ikke spesielt sunt, men hva gjør du med et regnskap som er et stort regnskap som kan revideres? Du deler inn i områder. Du deler inn i områder, så tar du et regnskap, og ta et regnskap alt sammen på en gang, det går ikke. Du må dele inn i områder. Stykk. Dele inn i stykk. Når det gjelder planleggingen, så har vi på en måte sett på hele regnskapet. Totaltall og sånne ting. Men når vi skal begynne å revidere, så må vi dele opp. Skal vi nå først se på likvidområdet. Likvidområdet. Likvidområdet.
Skal vi gå tilbake på den, da må vi, altså det vi gjør nå at vi går inn på saldobalansen, og så deler vi den inn i områdene, på side 20, saldobalansen på side 20. Det første vi skal ta for oss nå, det alt som har med likviditet og bank å gjøre. Foran de kontene som I kikker på nå, plukker ut nå, kan dere sette LI på likvidområdet lengst fram. Paradoksalet nå jo faktisk at likvidområdet utgår da, på grunn av den reduksjonen I fem studiepoeng. Men I tar med likevel slik at dere på en måte skjønner, og den så enkel, at, slik at dere, ja, vi kommer må litt inn med den I forbindelse med salg uansett, men vi tar med likevel, for den så enkel. Hvilke balansekonti, altså dere, balansekonti, dere kjenner jo litt fra før regnskap, sånn at hvilke konti I balansen her? 1000 jo eiendelskonto, 2000 gjeld og innkapital, sant? Det kjenner dere fra før. Hvilke balansekonti det som inngår I bank- og likvidområdet, som har med bank og likvida å gjøre? Ok, vi starter på eiendelene. Hva slags eiendeler har med bank å gjøre? Jo, bankinnskudd. Har vi bankinnskudd da? Vi starter her, investering, kundeforholdning, bankinnskudd. Oi, bankinnskudd. 9000. Skattetrekkskonto, 108000. Skriv LI foran dem. Er det flere som har med banken å gjøre da? På gjeldssiden da? Noe som har med bank å gjøre på gjeldssiden? Kassekredit har vi hørt om før. Søk den kassekrediten på 3464. Er det flere? Vi hopper over den. End over da. Pantelån med 400 000. Dem skal vi revidere nå. Skal vi etterpå se hva vi skal revidere for, men vi skal revidere. Er det noen resultatkonti som inngår I bank og likvida? Ja, det 8000 serien, sant? Det kan jo ikke. Renter og renteinntekter og rentekostnader og sånt. Går vi nederst her, helt på slutten av resultatregnskapet. Renteinntekter, rentekostnad. LI kan du skrive. Likvidområde. Det faktisk MTA som kan tas med her, nemlig betalingskostnader, for ofte at banken bekrefter hvor mye betalingskostnader har vært I løpet av året. Du kan egentlig skrive LI, også foran betalingskostnader, 77-70, og foran renteinntekter og rentekostnader. Ja, nå skal jeg rette opp min synd da, at dere kun fikk annen versies da. Det var min feil, for at det var en... Jeg trodde det var enkelside utskrift, men det var dobbeltside utskrift, som I... Nei, det kommer en bunke til hver. Så det her alt det som dere gikk glipp av, på grunn av at de tok... At originalen var dobbeltside, og ja, jeg trodde det var enkelside. Så da blir det komplett det her. Jeg beklager det her, altså litt hulte til bulte, men hvis ting hadde fungert, så skulle dere vært på... Fronter har tatt ut her I forhånd, og der ligger det korrekt også. Der ligger det korrekt. Nå kommer det litt feil rekkefølge her, da, men det blir komplett etter hvert da. Hvis dere nå blar bakerst der, så står det noe, står det et som heter likvider. Oi, her går bra. Sånn. Bakerst I lille heftet dere fikk nå, så ligger det vel likvide, gjør det ikke? Ok, nå har vi plukket ut noen konti som inngår I likvider. Hva skal vi gjøre med likvidene? Hva skal vi... Jo, vi skal bekrefte regnskapspåstandene. Ja, men hva regnskapspåstandene da? For bankinnskudd og gjeld og alt sånt, for eiendeler og balansekostnader, skal vi beregne fullstendighet, eksistens og verdsettelse.
Ok. Hva skal vi gjøre for resultatkontoene? Gyldighet, fullstendighet og periodisering. At de er korrekt periodisert. Nå skal vi beregne, gjøre alt det der for disse postene. Skal vi se. Hvis dere nå ser på den som heter likvide, skal vi se. Nei. Skal vi se. Der. Skal vi få opp igjen den der. Så har dere der egentlig en revisjonsplan for dette området. Hva er revisjonsplanen da? Jo, revisjonsplanen er detaljert det du skal gjøre på det området. Det er en opplisting av revisjonshandlinger som du skal gjøre. Og her står det nå. På dette området skal vi revidere bankinnskudd, banklån, renteinntekter og kostnader. I henhold til overordnet revisjonsstrategi skal vi foreta gjennomgang av kontoutdrag fra banken med sikte på mistenkelig privat uttak. Våre revisjonshandlinger blir dermed kontroller, utarbeid bankavstemning for alle selskapets bankkonti, kontroller renteinntekter og kostnader fra årsoppgaven fra banken, og vurdere behovet for avsetning for påløpte renteinntekter og kostnader. Gå gjennom tilgjengelig kontoutdrag med sikte på mistenkelige private uttak. Og så har vi da i tillegg til det her, så har vi også da en såkalt kontoutdragbank for desember, har vi følgende informasjon tilgjengelig. Ja, vi har mottatt da kont, jeg tror vi skal ta det her i og med at jeg tror vi bare skal ta det her sammen. Rolig. Skal vi se, dette er side 9. Det ligger bakerst det dere fikk nå, tror jeg. Du har to, ja, det er de som har tullet akkurat ved overgangen. Det var feil periodisering. Ja. Ok, vi skal bekrefte oss eksistens og fullstendighet. Og da har vi, sant? Dere kjenner jo til kontoutdrag fra bank. Å få det. Det er akkurat samme vi gjør her. Men det vi gjør, dere har jo, når dere får kontoutdrag fra banken, så har, altså privatpersoner har ikke regnskapsplikt. Heldigvis. Sånn at dere slipper å føre et regnskap over banktransaksjonene deres. Men det må altså et selskap gjøre. Så alle bevegelsene på bankkontoene til selskapet må bokføres. Og da skal den bokføringen stemme med kontoutdraget. Her har de altså mottatt et kontoutdrag fra banken. Er dere med på det? Sånn? Dette kjenner dere til. Og så ofte at man også mottar, og det gjør også dere, dere mottar i tillegg fra banken, så mottar dere en årsoppgave. Sånn? Og hva skjer med en årsoppgave? Den blir sendt til ligningskontoret. For da kan ligningskontoret eller skatteetaten kan sjekke at det som banken oppgir, at du har med på selvangivelsen. Sånn var det før da. Men nå er det jo automatisk. Det tas med automatisk. Men poenget nå, det er at vi bruker dette her. Jeg tror vi skal ta det her stille og rolig, bare gå gjennom det her nå. Poenget er at nå bruker vi dette her for å sjekke at det som vi har stemmer. Hvis dere ser nå, så ser dere at banken opererer med en saldo på 36,650. Mitt spørsmål er, hva har vi i hovedboka vår? Jo, da ser dere på saldobalansen på side 20. Dere har vært gjennom begrepet, saldobalanse kjenner dere fra før, sant? Saldoen er jo sluttsummen etter alle bevegelsene. Vel, det kan røpe såpass i hvert fall at hvis du ikke blar på side 20, så står det der 34,100 og på bankkontoen. Ja, så der står det 34,164. Ok, vi har bokført at vi skylder 34,164. De sier at vi skylder 36,650, altså noen tusenlapper mer. Er dere med på det? Hva kan det skyldes da? Jo, så ser vi litt. Ja, men altså, skal vi se. Her, altså, her har de fått med noe beløp.
Altså 28.200 er det siste lønna, og så har de også belastet noe her. Hva gjør vi da? Jo, da går vi på konto 33. Unnskyld, på hovedboka, på utskriften av hovedbok. Jeg skal se. Et øyeblikk. Det her, nå bare beklager jeg, så i og med at dere har fått ting litt hulter i bulter, så blir dette litt vanskelig. Men hvis dere går nå på side 34, sjekker det, 34, ja, så har dere der hovedboksutskriften for kassegryten. Dere må sikkert leite litt da, for at de har vært så dumme når de drev og kopiert opp. Det skal ligge i den siste bunken dere fikk, tror jeg. Det ble litt balt her, på den måten der. Har dere den? Ja. Hvis dere nå sammenligner, så er på en måte alle bevegelsene her skal jo stemme overens med den vi akkurat så. Sant? Her. Hvis vi ser her nå da, ser på den siste bevegelsen, så har vi tatt bokhylle 50.000, kopieringsmaskin 150.000, og kilometergodtgjørelse og diettgodtgjørelse 28.200. Det er de tre siste som vi har gjort i hovedboka. Er dere med på den? Så avstemmer vi mot det som da er bokført av hvor er jeg nå da? Banken? Nei. Å nei, søren, jeg må bla meg fram igjen. På lenge fram her. Så ser vi at, oi, dem finner vi 50.000. Finner vi andre veien da, sant? Uttak 150.000, det er kontorutstyr, ja. Og så lønn desember, det var kilometergodtgjørelsen. Men de tre siste her har ikke vi tatt med i hovedboka. Ser dere det? Typisk. For at vi har glemt å tatt med rente for desember, vi har glemt å tatt med provisjon og bankgebyr for desember. Hva gjør vi da? Jo, da lager vi et korreksjonsbilag. Vi foretar da en bankavstemning. Det har dere på side 10. En eller annen plass i bunken. Hvis dere vil ha det her printet ut fortløpende, så går det an å gå inn i fronter når dere bare får tilgang der. Da. Der ligger det. Der er han. Han er der. Ja. Men her har dere da en bankavstemning. Mange har foretatt en bankavstemning i praksis. Noen høyere? Ingen? I jobb, forbindelse med jobb. Sant? Det er sånn man gjør det. Man sammenligner det vi har med det som banken har, og så må man korrigere de tre. Og det er de tre der. Og da er det bare å føre dem da. Da har dere føringen her. At vi må belaste kassegryten med 24,86. Belaste, debitere rentekostnader, betalingskostnader med de beløpene der. Så den, og dette er korreksjon nummer én. Og sånn gjør man det. Man har et årsoppgjørssystem, og så kjører man tilleggspostering nummer 1, 2, 3 og så videre. Og så summeres dette sammen. Ok. Når det er gjort sånn, da stemmer jo 36650 med det vi har i banken. Altså nå tar vi årsoppgaver fra banken. Vi har mottatt dette fra banken. Da stemmer 36650 med det som sto i hovedboka vår nå, etter at vi har korrigert opp. Stemmer 180.000 da. Hva står på skatterettskontoen på side 20 i saldobalansen vår? Der står det 108.000. Stemmer 400.000 i gjeld? Ja, det stemmer. Så ser vi at totale rentekostnader som vi har hatt, det er 57.490. Ta den neste her, ta med klippesalt, for dette er like mye regnskap som noe annet, men bare vis dere hvordan man tenker. Dere ser at banken, for dette har med totalavstemning å gjøre, det er ganske nyttig å gjøre i mange sammenhenger. Banken har sagt at vi har betalt rentekostnader for 57.490 i sum, og renteinntekter har dere fått for 69.85. Er dere med på den? Det sier banken. Så går vi på side 20, så ser vi hva har vi ført da.
Jo, renteinntekter på 6,985 i kredit, det stemmer. Men det er en avvik her på bankrenta, på rentekostnader der, med det som banken opererer med. For hvor mye var det de hadde? 50? 54? 57,490 de, ja. Men så har vi allerede tatt noen fra den rentekostnaden på kassekreditten. Men enda ikke nok. For det som må gjøres her da, som vi ikke skal ta så grundig her, men det er at hvis vi går inn her, så ser vi det at det er et banklån her, hvor vi har glemt, og hvor du også må ta og beregne, ja, det står her. På banklånet, det du må ofte gjøre da, det er å se på når var siste forfallet, og så operere. Poenget er at det også altså siste forfall på langsiktig lån var 31.11. Og da må vi også avsette rente for desember. Slik at vi får det som banken oppgir, og det som banken oppgir også på låna som dere måtte ha, er det du har betalt i renta i fjor. Dere har sikkert noe mottatt, hvis dere har lån da, så har dere sikkert mottatt årsoppgave for 2013. Og det som står der, er det hva dere har betalt i rente? Nei, det er påløpt rente for hele perioden. Og det kan være forskjellig fra betalt. Samme gjelder banken her. De har bokført rente til og med siste forfall, som var ut november. Og så må du avsette også for desember. Og da er det beregnet som lånet, ganger med lånerenta, delt på 12, altså en måned. Derfor må du her også gjøre en avsetning på 3333. Og hvis vi nå, det vi ser da etterpå, når alt er korrigert, skal vi se til slutt, så vil bokført verdi, som er den 51 som sto fra før, pluss den korreksjonen vi gjorde på kassekreditten på 2000 og noe, 2007 eller noe sånt, pluss de 3,3, etter at vi har gjort alt det der, så vil bokført verdi, som vi skal komme tilbake til slutt, være lik 57,490. Så det er en avstemning, årsavstemning. Hva bekrefter et bankinnskudd? Eller en sånn årsoppgave fra banken. Hva bekrefter det? Bekrefter eksistens? Ja, bekrefter at vi har det. Vi har gjelda. Vi har bankinnskuddet. Bekrefter det mer da? Eksistens? Fullstendighet? Bekrefter fullstendighet? Ja, vi må nå se da om alt det som banken har med, om vi har med det i hovedboka. Og her er fullstendighet. Alle de kontoene som er oppgitt her, er også med i saldobalansen. Er dere enig? Fullstendighetsmålsetning. Verdsettelse? Ja, verdsettelse av bankinnskudd i norske kroner, det er meget enkelt. Sant? Trenger vi å si mer? Verdsettelse av valutakonti kan være litt mer komplisert. Men det er jo balansedagens kurs da. Så egentlig, bankbrev bekrefter alt. Det er mye å lære fremover, men skal vi godta at vi bare går inn til selskapet og tar kopi av deres årsoppgave? Vi går til selskapet, de har jo mottatt årsoppgave. Skal vi godta den som revisjonsbevis, for det er faktisk det jeg snakker om? Når vi får det, så er det internt bevis. Det er noe vi har funnet internt hos selskapet. Det vi kan gjøre i stedet, det er å skrive et brev til banken og be dem sende til oss direkte det som deres mellomvær med selskapet. Da er det et eksternt bevis. Skjønner dere? Vi kan ikke be banken om å gjøre det, men vi får selskapet til å sende et brev til banken og ber banken om å sende årsoppgave til vår revisor. Sånn og sånn. Det koster faktisk 1500-2000 kroner. Vi var jo på kurs en del her før jul med PricewaterhouseCoopers. De kjører det konsekvent. PricewaterhouseCoopers internasjonalt, altså jeg tror Norge er litt uenig, men PricewaterhouseCoopers internasjonalt kjører bankbrev som standard. De aller fleste reviserne i Norge, i hvert fall mindre reviser, har droppet og gjort det, fordi de sier at det finnes ikke noe der. Argumentasjonen til PricewaterhouseCoopers er at de vil ha litt ajourhold på signaturer og sånne ting også. De regner nok ikke med å avdekke da uregistrerte konti, men for å sikre seg. Aschehoug-saken,
som var oppe nå. Hørte dere hva som gjaldt det? Hva tilfellet er? Innmari mange som hadde sluttet sånn, hadde fortsatt fullmakta. Glemt å tatt frem fullmakta etter at de sluttet. Og det kan jo gjelde i banken også, bankkontoen også. Har du en fullmakt på en bankkonto, så kan du gå ut her og ta ut 50 000. Sannsynligvis så ringer jo banken etterpå og sier fra om det, men altså, ja, det er av og til litt sånn sløft da, for å si det sånn. Ok, men når vi har gjort det her nå, så har vi i grunn bekreftet alle disse kontoene. Og alle påstandene for de kontoene vi nevnte, LI. Likvidområdet. Ok. Ja, vi skal få fortsette litt nå, men vi skal gå litt videre. Neste område som står der, altså, der har vi varige driftsmiddel. Men, vi sier ikke en ting, at varige driftsmiddel utgår nå, det fra pensum. Under 5%. Derfor skal vi hoppe over den. Med unntak av at vi bare skal merke oss hvilke konti er som inngår i driftsmiddelområdet, kan dere da skrive DR foran følgende konti, bare slik at vi... Men vi hopper over selve gjennomgangen av en. Men vi skal bare gå tilbake på den saldobalansen vår og se hvilke konti er som inngår i driftsmiddelområdet. Så skriv DR foran den. Driftsmiddel. Inventar, kontormaskiner og akkumulert avskrivning inventar. De fire første der inngår i driftsmiddelområdet. Er dere med på det? Det er jo driftsmidlene som eies. Men vi hopper over dem nå, men vi bare tar dem med. Slik at, at dere vet at kontoen blir revidert. Men dere lærer ikke hvordan den skal revideres, for det utgår av pensum nå da. Hvilke konti? De fire første, er det greit? Altså det dere ser her er jo også at her bokfører man anleggsmiddel brutto. Har anskaffes på en konto, og avskrivning akkumulert på en konto. Ofte kan det bare en konto, vette det. Men her er det mest oversiktlige før det er brutto. Er det noen som kan finne til med hvilke konti som inngår i driftsmiddelområdet her i resultatregnskapet? Avskrivning. Ja, korrekt. Avskrivning. Der har du der. Og så en konto til. Det er gevinst ved avgang anleggsmiddel. Der oppe. 3800. Ja, det her var effektiv revisjon. Det skal ha gått noe rare vårt likevel, men det er jo vi som har blitt så effektive. Skal vi se. Nei, det var ikke det. Det var den. Ja, da hopper vi over varige driftsmiddel. Så kommer vi til lønnskostnader. Lønnskostnader. Lønnsområdet. Lønn. Se her. Her har du en glimrende oversikt. Vi får bare ta den oversikten først. Her har du oversikt over all lønn som er utbetalt i løpet av 12 måneder. Til ansatte Arne Ask og så videre. Det er lave lønninger her, for case her er ikke oppdatert. Jeg skal ikke komme med flere kommentarer. Summen er at du utbetalt 1,875, ser dere det, i total lønn i løpet av året. Ansatte og 12 måneder. Noen har sluttet, ser dere. David, du har sluttet. Espen Eide begynte litt senere. Hvorfor står det 0 i juni? Feriepengemåned, sant? Ja, feriepengemåned.
hvis dere ser 11,75, gå inn i den der noe berømte salgbalansen. Igjen. Vi kommer tilbake til den, skjønner du. Ser dere den der? Den oppstillingen viser hvordan den hovedbokskontoen er bygd opp. Er dere enige? Skal vi se. Denne oppstillingen her viser altså hvordan hovedbokskontoen er bygd opp. Hva skal vi bekrefte når det gjelder lønninger for et år? Hva skal vi bekrefte? Tre påstander. Alt er med. Det heter fullstendighet. Periodisering. Ja, ok. Er fullstendighet her da? Er periodiseringen her? Ja. Altså, dere ser at ved hjelp av en sånn oppstilling kan vi bekrefte den påstanden innmari enkelt. Ja, det er med 12 måneder, 11 måneder her. Og hvis han, David, du har sluttet her, og Espen Eide startet her, så ser det her. Det er fullstendig alle månedene med. Her også, ja. Periodisering også. Fullstendig periodisering. Det har vi faktisk kontrollert ved hjelp av oversiktet her. Det er en påstand til vi må sjekke når det gjelder lønnskostnaden. Den viktigste kanskje. Gyldigheten. Kan vi sjekke gyldigheten her? Nei, her sjekker vi fullstendig periodisering. Hvordan sjekker vi gyldigheten? Hva var revisjonsretninga? Retninga for gyldighet? Fra hovedbok til kilden. Vi starter hovedboka, så sjekker vi om det stemmer med kilden. Hvor går vi fra hovedbok til da? Hvis dere har vært ansatt en plass, hva har dere gjort da? Signert en avtale. Vi sjekker om 25 000 sterkt stemmer med avtalen. Stemmer med avtalen. Vi plukker ut og sjekker om lønna her stemmer med den inngåtte avtalen. Da har vi også sjekket gyldighet. Kanskje ikke for alle, men her er en som får at de kanskje ville gjort det. De ville i hvert fall gjort det for en Finn Fjordsen. Om han virkelig har inngått avtalen med en lønn her, eller om han har tatt seg ut til ekstra lønn, for han har jo myndighet til å... Ja. Hvem godkjenner dagligleders lønn? Styre. Hvem godkjenner ansattes lønn? Dagligleder. Og så godkjenner styre dagligleders lønn. Hvem godkjenner styrets lønn? Det er hierarki det her. Og det heter ikke styrets lønn, det heter honorar, styreshonorar. Hvem godkjenner styreshonorar? Hvem er sjefen til styret? Eieren. Hvem er eieren? Generalforsamlingen. Skjønner dere hierarkiet? Ser dere at vi egentlig nå har revidert en stor resultatpost, både for fullstendighet, periodisering, og hvis vi også sjekker mot noen avtaler, gyldighet, ser dere det? Da kommer pausespørsmålet. Ok, kjører dere så hardt nå, får lunsjen til å sitte, så dere skal få noe tida frem til 13:30, ta en pause. Og så skal dere plukke ut alle kontoene i resultat og balanse som sorterer inn under lønnsområdet, som dere kan skrive LØ foran i tillegg til lønninga. Gå gjennom saldobalansen side 20, plukk ut de kontoene som inngår i lønnsområdet. Jeg tror det holder det. Det skal vi se på det, og så skal vi se faktisk at vi skal gjennomføre ganske mye analytisk kontroll. Da møtes vi 13:30.